Hallo alle sammen, og velkommen tilbake til Smileys Gaming. Og i dag skal vi reakte til en hat-video om meg. Snakke litt om den inni sånn, så da bare kjører vi i gang. Hei folkens, mitt navn er Johan, og hjertelig om skal dere være til en helt ny video på min kanal. Og i dagens video skal vi ha en rant, vi skal rante Smileys Gaming. Så du hvor smooth han tok den introen, det var liksom sånn. Hei folkens, mitt navn er Johan. Og hjertelig velkommen tilbake til en ny video her på min kanal. Det var liksom, han brydde seg ikke. Han er Thug Life. Han er klar for å roaste. Og ja, grunnen for at jeg lager denne ranten her, er fordi jeg har liksom fått så mange personer som bare, ok, greit, du må rante Smileys Gaming, fordi han er ganske, ja, det er en person du kan rante, og jeg bare så, ok, greit, jeg får rante han da. En person du kan rante? Oh! Du ranter meg fordi jeg er en person du kan rante? Så er du for redd til å rante noen andre, hæ? Er du too scared? Så du må rante en som allerede blir rantet mye? For der slipper du haten! Men jeg så jo hvordan det gikk, du har jo alliavet flere dislikes and likes. Det er derfor jeg kommer til å begynne å rante noen nå, så gjerne ligge med like hvis du vil se mer rants. Så jeg tenker vi bare starte med en gang. Igjen, alle som ranter av de nye, de bruker life i musikken. Hva skjer med det? Nesten alle de nye som driver og ranter folk, de bruker Leafy-musikken. Det er liksom en must å ha den Leafy-musikken i bakgrunnen. Just saying. Jeg må ikke ha sånn skikkelig lang intro som jeg pleier alltid å ha, men ja, jeg tenker at vi bare starter med en gang. Let's go. Hi everyone. Og så bruker han How to Get Strong-videoen min. Today, I'm gonna share you, with you, the secret of how I became strong! For å se det sånn, jeg ser nå hvor Frankenstein-mimen kom ifra. Ok, greit, du skal lære oss hvordan vi blir sterke, ok? Det gleder du utrolig mye til. Og by the way, jeg var sarkastisk. Men ja, vi får bare fortsette å se denne videoen her. Gleder du deg ikke til å se på meg vise hvordan man blir for smiley-musklerne? Hvordan man blir like sterk som Frankenstein, hæ? Jeg tror jeg kunne one-shotte det, så jeg tror ikke du skal si så mye akkurat. Spinkle, lille unge! Alright, I hope you enjoyed the video. If you want more like this, leave a thumb up, and I will see you soon. The first thing you need to do to become strong... Ok, jeg må bare si noe. Den videoen min, den er så cringe. Oh. Men jeg har den ute fordi at kanalen min er jo cringe. Så jeg vet av søren hva jeg skal gjøre med den. Is to have an iPad... Like, yeah, this. Da vet du hvordan vi blir sterke. Det er bare å hente laderen til enten iPhone eller Samsung. Og ja, det er bare å gå og hente laderen og ta laderen fuckings av og på. Ok, skjønner dere vitsen? Altså, ok, Smiley, hvis du ser denne videoen her, hvorfor i alle dager lager du en video om hvordan man blir sterk, og du blir ikke sterk av å ta en lader av og på? Ok, så bare lær deg det neste gang. Når du skal lage en sånn video om hvordan man blir sterk, jeg vet ikke faen hvordan man blir. Bare slapp at du ikke ender opp sånn som Slimeplay, så lager fuckings videoer hvordan man puler. For å si det sånn, jeg tror ikke du kunne klart å ta den her oppå en gang. Men ja, vi får bare fortsatt se denne videoen her, så ja, greit, ja. And you need to take it on and off. Hvorfor lager du en video hvor du sender direkte hate til min kanal? Det er dårlig gjort. Hashtag not play like cake clone. Like this for like, I don't know, 10 hours? Jeg tror ikke noen gidder å gjøre det der, så lenge. Jeg tror ikke noen gidder å se på dine videoer i 5 minutter. Men uansett, dette var hele ranten, og ja, sorry for at det var jævlig kort, men ja, jeg bare hadde ikke tid til å liksom lage sånn der sykt lang rant-dag, men ja, Han tok seg ikke tid nok til å rante meg. Det er ikke viktig nok for han. Men uansett, hvis du vil se flere rants, så er det bare å trykke på en like, og kommenter hva du syntes. Bare kommenter hva du syntes, men don't hate, ok? Greit, jeg bare lager noen rant, nei, bare for moros skyld. Bare for moros skyld, men du sier alligevel ikke at, at du ikke skal gå og hate på meg. Du sa bare, ikke hate, altså til deg selv, fordi du er redd for å få hate av Smiley Army. Men du har alligevel fått flere dislikes and likes, jeg må bare gni det inn. Åh, det føles så deilig. Men ja, tusen takk for å se på denne videoen her. Gjerne legge en like og kommenter hva synes du. Så ha det bra, og peace out.
Ok, det var cringe, den dansingen. Sorry for det. Men uansett, det var denne ranten som han lagde på meg. Synes egentlig er det ganske vittig å reagere til sånne rants, men Noob Gamer, jeg tror ikke han skal si så mye. Jeg tror han kan lære et par ting av den videoen min, hvordan han blir sterk. For med de hendene, så kan han sikkert ikke ta på seg skolesekken en gang. Eller jeg vet da, søren, han kan ikke spise en pølse en gang. Han ligger der, jeg brakk armen. Neida, ok, jeg stopper nå. Tusen hjertelig takk for at jeg så på. Legg igjen en like, abonner. Ikke kall fingeren min for en banan, så snakkes vi igjen i neste video. Smiley, ut!